Problemet med bygg og anlegg i dag, det at vi så veldig fragmentert. Mange parter skal samarbeide og skal lage et produkt sammen. Men samtidig så ønsker de å jobbe hver for seg på sine premisser. Og det betyr at vi får masse misforståelser, vi får masse dårlige vekslinger. Samspillet blir ikke bra. Fasenormen, den er et rammeverk som beskriver prosessen over tid i steg som vi må gjennom. Enkelt og greit. Mellom stegene er det beslutninger, og beslutningene avgjør hva som nå skal skje. Om vi skal gå videre, eller om vi skal tilbake til start, eller om vi skal gjøre mer arbeid. Det som er helt nytt i denne her fasenormen, det er at vi tar fire tydelige perspektiv å synliggjøre. Eierperspektivet skal gjøre klart alt vi trenger å vite for å ta riktige forretningsmessige beslutninger. Brukerperspektivet, det skal synliggjøre alt som trengs for å få gjort riktige løsninger. Altså, hva er det behov for, og hva slags løsning er det som best tilfredsstiller dette? Det tredje sporet, eller det tredje perspektivet, det er da utførende perspektivet, altså hva skal vi gjøre, og hva trenger vi vite for å legge den beste mulige og mest produktive prosessen? Det handler om logistikken og om utførelse av oppgavene. Og så har vi det fjerde perspektivet, som handler om det offentlige, hensynet til de føringene som er lagt, og ikke minst miljø og den type problemstillinger som vi er nødt til å forholde oss til på en bedre måte. En fasenorm er i seg selv ikke noe nytt, fordi det har nesten alle store bedrifter i hvert fall. De deler inn i faser med beslutninger og roller, og det er viktig. Det som vi ser internasjonalt også, er at det finnes normer for slikt, altså sånne felles utgangspunkt, rammeverk som skal gjelde for mange. Det nye nå er at vi tar hjem et rammeverk til Norge og gjør det på norske premisser, og det mener vi er da nødvendig for å få den norske bygg- og anleggsbransjen til å operere bedre og mer produktivt sammen. Bygg- og anleggsprosjekt er ganske spesielt med det at vi bygger altså et produkt, en vei, et hus som skal brukes, skal stå der i 50-100 år. Men samtidig så jobber vi hver for oss med et kort perspektiv på vår oppgave. 2-5 år, garantitida. Og for å få gjort noe med dette her, få folk til å ta de langsiktige hensyn som skal til, det er det som er viktigast, så tvinger denne fasenormen oss til å tenke vugge til grav, helt fra behovet oppstår til vi avvikler en gang i framtida. De store fordelene med å ha en sånn felles fasenorm, det er at da får vi kommunikasjonen inn i et felles språk. Partene vet hvordan de skal kommunisere, de vet hvordan de skal få involvere seg i prosessen når det er riktig å gjøre oppgaver sånn og sånn. Dette gir bedre kommunikasjon, og da får vi bedre samspill, vi får bedre lønnsomhet for de enkelte partene, vi får bedre resultater, mindre feil. Dette er bra for hele bransjen. Fasenormen kommer til å bli publisert frem under jul. Og da er den tilgjengelig for alle, og bare laste ned fra Bygg21 sin hjemmeside.